Da har jeg så heldig å fått med meg Ingvild Vikensen Skogestad, og mange av dere kjenner kanskje henne fra Digg Læring. Velkommen! Takk. Kan du fortelle oss litt om hvordan det å drive med Flipped Classroom i barneskolen og din erfaring? Presenter gjerne hvor du kommer fra aller først. Det skal jeg gjøre. Jeg heter som sagt Ingvild, og jeg lærer på Knappskog skole i Øygarden kommune utenfor Bergen. Og jeg nå i 7. klasse. Jeg har jobbet på mellomtrinnet de siste årene, og det da mellomtrinnet så jeg har mye Flipped Classroom-erfaring fra. Og jeg begynte i 2015 med min første digitale klasse, altså vi hadde 1-1 med digitale dingser, og da var jeg veldig opptatt av at teknologien skulle tilføre noe nytt i det vi gjorde i klasserommet. Og da var Flipped Classroom en av de elementer jeg tok inn i ny undervisning. Kan du fortelle oss hvordan du bruker Flipped Classroom i din undervisning? I min undervisning så har jeg jo brukt Flipped Classroom i de fleste fag. Nå har jeg mest, eller i år har jeg bare matematikk, så da bruker jeg det i matte, men jeg har også brukt det i ja, samfunnsfag, KRLE og i norsk spesielt. Og det jeg gjør ofte da, er det at jeg lager en spilleliste til elevene mine. Jeg finner eller lager da filmer, setter jeg sammen med spørsmål eller oppgave, og så lager jeg da en ja, spilleliste som man kjenner fra Spotify for eksempel, som elevene kan jobbe gjennom. Og på den måten så kan de jobbe i sitt eget tempo. De kan få veiledning underveis, for det er jo også en av de grepene jeg har gjort, at vi driver da Flipped Classroom i klasserommet. Det er ikke som lekse, men elevene ser filmene eller går gjennom opplegget i skoletida. For jeg ønsker å sikre at alle elevene, også de som litt umotivert, får kjørt disse filmene. Ser elevene disse filmene alene eller sammen med andre? De ser det stort sett alene, men vi kan av og til se i lag hvis vi skal starte et nytt tema for eksempel. Så begynner vi det gjerne sammen, men oppgaven får det også lov å løse sammen. Jeg er ikke tilhenger av det tause klasserommet, skal jeg si. Jeg liker samtale. Jeg liker at de diskuterer, at de hjelper hverandre, at de finner fram til kunnskap sammen. Slik at hvis det blir for stille, så må jeg finne på noe. Hvordan tenker du at denne undervisningsmetoden kan være bedre enn tradisjonell undervisning? Hva er det som gjør i Flipped Classroom at det blir bedre? I Flipped Classroom så sparer jeg tid, egentlig. Tradisjonell undervisning så er det jo gjerne sånn at man begynner timen med et tema som man er forberedt til middeleleven, og så noen de blir aldri koblet på, andre de kan det her før jeg starter. Og så bruker man kanskje da halve timen på å forklare et tema eller forklare hva det skal gjøre, og så sier man at nå skal vi gjøre oppgave, og så får man da 1000 hender i været og må gå rundt og hjelpe til, for da har de jo ikke kanskje forstått hva jeg mente. De tørte da ikke spørre i fellesskap eller et eller annet. Slik at nå snur man jo på det. Nå begynner vi med at de skal jobbe. Altså de skal se en film eller... Jeg liker å tenke at slik som Kikora sin oppgave nå er Flipped Classroom, at de skal forske seg til den kunnskapen. Altså det er ikke jeg som skal fortelle deg det, men de finner ut av det underveis. Så begynner vi timen med sanne oppgaver. Og så har vi masse tid på slutten til den faglige samtalen. Før så hadde vi kanskje ingen tid til faglig samtale, fordi at når elevene hadde en begrepsbank der de kunne delta i en samtale, så hadde ikke vi mer tid igjen. Nå sikrer jeg at alle har hørt om det vi jobber med, før vi samtaler om det. Før når jeg brukte bok, så var det gjerne sånn at jeg gikk i lærerveiledninger, og så så jeg hvordan de hadde tenkt at vi skulle gjøre oppgaven i matte. Og så lå der alltid noen sånne gøye praktiske oppgaver, gøye spill, men de hadde jeg aldri tid til. Nå kan jeg bruke mye tid på de
litt mer spennende opplegg som utvikler begrepsforståelsen til elevene. Og jeg har et veldig godt eksempel egentlig fra KRLE i en 5. klasse, der jeg kjørte Flipped Classroom i tema jødedommen. Elevene fikk så mange filmer om jødedommen og gjorde oppgaver sånn, før jeg mot slutten av perioden hadde med meg en sånn koffert som jeg hadde lånt med forskjellige rekvisiter eller ting som hører til i jødedommen. Og da hadde elevene, sånn, de hadde jobbet med stoffet, de hadde fått et forhold til det, de hadde utviklet begrep, de hadde navn på ting, og den samtalen vi hadde rundt lysestaker, rundt forskjellige ting, det, den har jeg aldri opplevd før, fordi at elevene visste hva vi snakket om, de kunne delta, det ble ikke en sånn, og religion er jo ofte en sånn at vi viser hva som er rart med andre religioner. Nå var de faktisk nysgjerrige, de syntes det var spennende å få se de tingene de hadde lært om. Så det er, jeg er veldig glad i den samtalen, og Flipped Classroom gjør at jeg faktisk har tid til å snakke med elevene. Hvilken rolle spiller teknologien i flipping av din undervisning? Teknologien er jo det som gjorde at jeg begynte med det, og, det, og teknologien gjør jo at elevene mine stort sett da får digitale oppgaver som gjør at det er lettere kanskje å løse det. Det er, i matte, det er jo matte som er hovedfaget mitt, skal jeg si, altså det faget jeg har mest. Og i matte digitalt, sant, når du ser en film, kan gå tilbake i filmen og se hva, hvordan var det når de gjorde det her, eller hva var det når Ingvild fortalte, så er det jo mye mer effektivt enn om jeg skulle ha gjenfortalt det hver gang noen lurte. Og oppgavetypen er en annen. Jeg er tilhenger av at ja, elevene skal lære å føre mattestykket, men de trenger kanskje ikke å føre alle mattestykker. Og i da Flipped Classroom og med digital oppgave, så er det jo nok å skrive svaret. Altså at elevene får mengdetreninger, og sammen med i norsk, sant, å skrive ord eller det de skal øve på, de får mengdetreninger uten at det drukner i alt det andre som de ikke trenger å fokusere på. Og man har jo nok av eksempel på elever som har strategier for å slippe å jobbe. I matte er jo den strategien å skrive alle oppgavene først, og så er timen slutt. Her jobber du underveis, og du får veiledning underveis. Oppgavene er enten rett eller feil, og du får faktisk vite det. Og jeg har aldri hatt jubel i mattetimene mine før jeg begynte med Flipped Classroom og digitale oppgaver, men det kan jeg oppnå nå. Og den mestringen når eleven ser at de faktisk får det til, at de faktisk kan gå videre, det er ja, litt av vitsen, rett og slett. Ingvild, du er jo en digital innovatør. Er det bare du som bruker Flipped Classroom på din skole, eller er det flere kollegaene dine som også gjør det? Det er flere som bruker det. Jeg var jo, hadde jo en pilot når jeg startet, og så har vi jo, på skolen hos oss har vi en veldig delingskultur, og det er en av nøklene for å lykkes, uansett hva utviklingsarbeid man driver med. Men det vil jo si at ting jeg har gjort, har jeg delt videre, som gjør at andre har gjort det. Slik så vi brukte, har brukt campusinkrement i matte, og når jeg da brukte det, og noen lurte på hva jeg skal gjøre i matte, så gjorde man det samme. Og så er man jo tilpasset det til sånn man ønsker å jobbe med det selv, men her har vi på mellomtrinnet gjort det i alle disse her årene, med selvfølgelig tilpassinger fra lærer til lærer. Og det er flere som lager filmer selv, enn vi lager filmer selv på, til å gi til elevene. Og ikke minst under heimeskolen, så var det mange som ja, gikk ut av denne komfortzonen da, kanskje, og begynte å produsere litt selv. Og Flipped Classroom var jo fantastisk når vi var hjemme, men vi savnet jo den klassesamtalen som ikke vi fikk til da. Har du møtt noen teknologiske eller pedagogiske utfordringer med å konvertere til Flipped Classroom? Ting må jo virke. Er nettet nede, går ikke Chromebooken på som vi er nå, så er det jo litt komplisert. Jeg hadde senest det denne veka her. Så, og det var jo noe av det jeg lærte når jeg gikk over til å jobbe hovedsakelig digitalt. Jeg liker jo ikke å snakke om at vi jobber digitalt. Vi bruker det
verktøyet som best der og da, uansett og uavhengig om det digitalt eller analogt. Men da var Google var jo nede den veka her, så da måtte vi finne noe annet. Og da må man ha en plan B, og det jo ofte sånn om vi har undervisning, man har jo ofte en plan B og en C også. Og det trengs, og det veldig greit. Og noen unger har kanskje, og som teamlærer så det jo, kanskje har det vært masse på skjerm tidligere på dagen, så det greit å ha en, gi noe annet. Så teknologien må virke. Pedagogisk det jo, rollen til læreren har jo endret seg. Og Flipped Classroom jo et av eksempler på det, at læreren blir mer, eller sånn, før så sto vi jo fremme og øste av vår kunnskap, og håpte at vi traff noen. Nå legger jeg til rette, sånn, vi fasiliterer for læring, at jeg blir mer en veileder. Og, men det setter jo mer krav til læreren, egentlig. Det å skulle hente fram det beste i den enkelte elev, kunne veilede deg på rett vei, finne gode spillelister, lage gode filmer, i stedet for å stole på at boka held, på en måte, vi skal bare jobbe i siden videre. Så jeg har jo endret hele min pedagogiske, didaktiske grunntanke de siste årene. Helt til slutt, har du noen tips til en lærer som sitter og ser denne filmen, og nå skal flippe sin undervisning for første gang i barneskolen? Det jo bare å gi det, kaste seg ut i det. Og det der, selv om ikke jeg lager så mange filmer selv, så vet jeg jo at mine elever lærer jo faktisk best av meg. Det jo, de liker helst å høre noe kjent snakke, og det ikke sett så store krav til sine egne filmer. Jeg jobber også litt på kommunalt nivå i, nå, og jeg lager masse filmer rundt til, på, til skoleledere og andre lærere, fordi at det faktisk den enkleste måten å lære på. Ikke følge, men det at noen forteller deg hva du skal gjøre, at du kan gå tilbake når du lurer på det. Men det å kaste seg ut i det og ja, stemmer vår høres rar ut på opptak, men sånn det. Det høres ikke så rart ut for andre.